se disse romskipene sveve over byen i timevis. Og selv i dag blir UFO-er stadig sett over byen. Overvåker våre aktiviteter. Denne sylinderformede sonden ble filmet ved Las Vegas, der den svevde i lufta i timevis. Neste dag ble den filmet mens den undersøkte høyspentkablene. Øyenvitner har sagt at sonden hadde søkelys. I tre dager svevde den over et boligområde i Florida. Et lignende objekt ble filmet over byen Kobe i Japan. Denne filmen viser en sonde som undersøker kystlinjen i Florida. Det er tydelig at den er kontrollert. De to seksjonene roterer mens den overvåker fotografens aktiviteter. I et annet opptak ser vi en merkelig farkost som sakte går ned til vannet, før den stiger igjen og forsvinner. En annen sonde ble filmet om natten over Florida. Bildene er tatt fra en bil, mens fotografen prøver å holde følge med UFO-en. Denne filmen gikk verden rundt. Øyenvitner kunne se de to skipene gjøre akrobatiske manøvre, til og med rundt et fly som passerte. I Krasnodar i Russland ble en lysende, sigarformet UFO filmet. En film som senere ble vist på sovjetisk fjernsyn. Og det var bilder som dette som fikk fart på folk.